Og da skal vi ha et kunstnerisk innslag fra kanskje det mest nasjonalromantiske som finnes her på huset, nemlig Snaustrinda Spelemannslag. Hei, og gratulerer med dagen. Vi er Snaustrinda Spelemannslag, vi kommer fra Musikerloftet, og vi er alle medlem. Vi vil takke Anne Borg for en flott 17. mai-tale, og synes det er ekstra stas at hun er tidligere medlem av Snaustrinda. Vårt bidrag i dag er en halling, og den heter Kattejakta.